Over hekken. Jeg tar litt potetgull. Nå tar jeg deg! Jeg ser om jeg kan få tak i den vogna der. Hva er det for noe? Jeg lurer på der, jeg. Den tar evigheter. Hvem er du? Jeg er vaskebjørnen. Vi går inn. Vi følger han. Ja. Hva er det for noe? Et hus. Se. Mjau, nå tar jeg det der. Løp! Åh, jeg fikk ikke tatt det. Åh, her er det nok i huset riktig vel. Nei, det var vist ikke det. Vi tar den! Hva er dette for noe? Angrip! Angrip! Ta den! Vi stikker da. Ja. Ja, ja du. Slutt! Ekorn, vaskebjørn, Nathaniel. Bjørnen, Anders. Skilpadda, mannen, Ida. Katten, stinkdyret, Sunniva. Hei!